Kjære alle medlemmer i NO Reisliv. Et helt år har gått, og det mange gode nyheter. For det første så har dere vært utrolig dyktige. Det skaper stadig flere arbeidsplasser, og vi har vokst med over 100 medlemmer til mer enn 3000 medlemmer totalt. I tillegg har vi blitt mye flinkere til å vise frem vår bransjes betydning for hver eneste kommune. Den tredje tingen vi har klart er at vi har fått stoppet den veksten i momsen på overnatting som vi så tidligere år. I år ble det nullvekst, og det er vi veldig glad for dette har vært dyrt for våre bedrifter. Så har vi klart å få en liten lettelse i formuesskatten, men fortsatt venter vi på mer, slik at verdsettelsesrabatten på hotellene, den er vi lovt at vi skal få i tillegg. Vi har også kommet langt i kampen for offentlige anbud, at det også skal gjelde våre private hoteller. Familiehoteller kommer neste år til å få mye enklere forhold, nettopp i konkurransen med de store kjedene, og resultatet, det får dere på nyåret. Til slutt så må jeg si at neste år er det kommunevalg. Det kommunevalget gir oss kanskje større muligheter enn noen gang til gjennomslag for våre saker, fordi det er kommunene vi har størst økonomisk betydning. Så takk for innsatsen. Vi har også stått på her, og vi skal stå på enda hardere for dere neste år. God jul og godt nyttår.